God kveld og hjertelig velkommen inn her i Nasjonalbiblioteket og til denne litt spesielle utgaven av Min kilde, hvor en historiker får lov til å snakke om sin yndlingskilde og vise hvordan noe lite kan kaste lys over noe stort. Det 8. mai i dag og 75 år siden frigjøringen av Norge i 1945. Og for å markere det så har jeg vært så heldig å få besøk av deg, Eivind Thomassen. Velkommen hit. Takk. Eivind historiker på Universitetet i Oslo, hvor du skriver om Statoils historie, og tidligere har vært med å skrive Norges Banks historie, og også historien til det litt mer obskure, men likefullt veldig viktige teknisk beregningsutvalg. Så her jo tunge institusjoner i norsk økonomisk historie, og ting som har med økonomi å gjøre kan jo ofte være litt avskrekkende. Det mange tall, det man ofte har mye kunnskap for å kunne henge med, og så videre. Men som vi skal se, i dag nå så handler det også til syvende og sist om mennesker. Og under krigen handlet det om mennesker i veldig pressa situasjoner. Og det mennesket som vi skal snakke om i dag, det Gunnar Jahn. Og la meg begynne med å lese den aller første oppføringen i hans dagbok fra krigen. Kvelden før krigen kom, mandagen 8. april, var jeg hos Ræstad sammen med borgmester Hartmann, Vorm Müller og Arne Sunde. Vi talte den gang politikk, og det vi var mest opptatt med var spørsmålet om forsvarsforbund med våre naboland. Ingen av oss hadde egentlig noen idé om det som skulle skje, til tross for at det dog skulle ha vært mange tegn til det. Jeg bilte hjem ved 11:30-tiden, og alt var fredelig og stille. Om natten til 9. april ble vi vekket av flyalarm. Så Eivind, hvem den mannen som skriver her? Ja, dette jo Gunnar Jahn, som du var inne på. Han var på denne tiden venstremann, direktør i Statistisk sentralbyrå, hadde vært det siden 1920. En fremtredende økonom i Norge i mellomkrigstida. Utdannet jurist og økonom i tida før Første verdenskrig. Og også en rimelig fremtredende person i norsk offentlighet den gangen. Den så litt annerledes ut enn den gjør i dag, men en hadde vært finansminister en periode, hadde satt i mange økonomfaglige utvalg, uttalt seg om forskjellige ting, og skulle i løpet av denne krigen, og særlig da de første månedene av okkupasjonen, våren, sommeren, tidlig høsten 1940, komme til å stå veldig sentralt i mange store begivenheter som han har blitt særlig kjent for. Og fortsatt også spille en rolle inn i etterkrigstiden, blant annet som leder av Nobelkomiteen, sentralbanksjef. Man kan si mye om Gunnar Jahn. Han skrev også innføringsbøker i buskytting og fluefiske og om norske byggeskikker. Så en interessant karakter. Ja. En mann av mange talenter. Ja, kanskje, ja. Og hvorfor har du valgt deg akkurat denne kilden som din liksom, yndlingskilde? Ja, det er jo en veldig interessant kilde i kraft av at Gunnar Jahn stod så sentralt i så mange prosesser og på så mange arenaer, da, også sosialt. Han kjente jo veldig mange sentrale samfunnsaktører i sin samtid. Og derfor har det også vært en mye brukt, en veldig kjent kilde, blant historikere i hvert fall, som har vært mye brukt, og brukt til å belyse veldig ulike ting. Nobelkomiteens arbeid, selvfølgelig endringer i økonomisk politikk fra mellomkrigstid til etterkrigstid, okkupasjonshistorie, og så videre, og så videre. Så slik sett er det nok mange som kunne satt det her i sitt nå, og sagt veldig mye fornuftig om den kilden, og kanskje til og med valgt den som sin favorittkilde. I tillegg så er det jo kjent som en veldig åpen, eller i hvert fall tilsynelatende åpenhjertig beskrivelse. Han er nådeløs i omtalen av sine venner og sine omgivelser. Det er vel knapt noen som går gjennom dagboka uten å få en drepende karakteristikk på et eller annet tidspunkt. Og ganske selvransakende også, som gjør det interessant og morsomt. Det har vært en sånn fin kilde til spissformuleringer og den type ting. I mitt eget arbeid så har den jo vært en interessant inngang til det jeg har forsket på, overganger i tenkning og økonomisk politikk fra mellomkrigstida, som fortsatt er en periode preget av 1800-tallets liberale paradigme, om du vil. En
hvor økonomer og politikere tok utgangspunkt i markedet og markedsmekanismene, både normativt og analytisk og teknisk, kan man kanskje si, og over til en etterkrigstid som ser annerledes ut. Et mye mer regulert system, som innført delvis som en følge av krigen og behovet for å regulere i en unntakstilstand, men også et mye høyere ambisjonsnivå på politikkens vegne blant politikere. Og hvor Jan gir et... Dette er jo store og abstrakte strukturer og prosesser og ting som, som kan være vanskelig å få grep om, men hvor Jan tilbyr en veldig menneskelig inngang til det. Da. Beskrive han stod sentralt i hvordan disse prosessene utspilte seg på norsk jord, og knyttet det også til seg selv, sin egen rolle, og til personer rundt seg. Og en veldig skarp observatør, og reflekterer over sin egen rolle, og også bevisst på de store tingene som foregår ute i verden, og greier å se de her tingene i sammenheng på en veldig interessant måte. Da. Mm. For når man historiker, så må man jo periodisere. Det jo på en måte en viktig del av det vi driver med. Mm. Og det veldig vanlig å starte i 1945, mm. og tenke på etterkrigstida som en ny start, og så videre, mens det man kanskje kan gjøre med Gunnar Jahn, er å se at det er kontinuitet også, at det er den glidende overgang, kanskje at krigen, i stedet for å bli sånn hull, mm. midt mellom mellomkrigstida og etterkrigstida, så er det jo ting som skjer der da også, det er en overgang. Ja, godt poeng, og Gunnar Jahn er jo et eksempel på at det er veldig mange mennesker som lever gjennom den perioden, på en måte de er der da mellomkrigstida slutter, og de er der etterkrigstida begynner. Veldig mange, for mange blir jo krigen en sånn påvirker karriereløpet på ulike måter, mange fremtredende personligheter fra mellomkrigstida forsvinner jo med krigen, men Gunnar Jahn forblir der, og er sånn sett et sånn vindu inn i de overgangene da, som skjer. Så det... Vi skal hoppe bare 2 uker frem i tid, men nå har det skjedd mye, 24. april 1940, skal vi se hva han skrev da. Onsdag den 24. hadde jeg møte i byrået med Woland og representanter fra jernbanene. Rådet klokka 10 så i Finansdepartementet hvor Persen fra Kristiansand og borgermester Harman søkte meg. Klokken 2 hadde vi møte med pressen, klokken 4:30 om ettermiddagen hadde vi møte i Vitenskapsakademiet med Terboven. Jeg skal siden en gang beskrive dette møtet som står levende for meg. Da vi gikk ut, sa Christensen, har de noen gang i deres liv hatt sånn lyst til å spytte dem selv i ansiktet, sånn at de sto der og måtte avgi erklæring om lojalitet. For da hadde altså Gunnar Jahn måttet avgi en slags ed til Terboven for å sitte i det som et administrasjonsråde. Hva var egentlig det, og hvorfor sa Gunnar Jahn ja til å delta i det? Ja, administrasjonsrådet ble jo en slags regjering innenfor det området som var besatt av tyskere, av Nazi-Tyskland, etter at den lovlige regjeringen hadde forlatt det området. Det er jo en rekke beslutninger som må tas i et styringsapparat, og det var vel neppe færre av det i denne situasjonen her, og det er klart når statsrådstolen står tom, så er det et spørsmål om hvem som skal ta de beslutningene, rett og slett. Og her ble administrasjonsrådet løsninger som Høyesterett tok initiativ til å opprette i april 1940. Dette er jo noe som dette har vært, hva skal man si, dette tiltaket har vært mye diskutert og til dels kritisert litt i den nære ettertid og helt opp til nylig, og ulike sider og de enkelte beslutningene som ble tatt og så videre. Det er jo klart at dette rådet måtte, slik det fremgår av utdraget her, avgi en erklæring om at de skulle opptre lojalt overfor de tyske, overfor okkupanten. Og det er klart, noen av de ressursene man bidro til å mobilisere, blant annet Gunnar Jahn som en slags finansminister eller finansråd i dette administrasjonsrådet, ga jo sin velsignelse til at tyskerne kunne bruke norske kroner til å rekvirere varer og tjenester. De ressursene som ble mobilisert ble jo til dels brukt, eller ble i hvert fall brukt av en okkupant i aktiv strid med lovlige norske myndigheter. Så dette er noe som mange har vært opptatt av. Det jeg tror en viktig del av bakgrunnen for det er jo, og som en kan være verdt å huske på, er Quislings statskupp per radio 9. april 1940. Og det som i praksis da skjedde var at den statsrådstolen som sto tom i alle departement etter at regjeringen hadde forlatt Oslo, der kom det jo da en,
NS-mannen inn, satte seg ned og begynte å befale embetsverket. Og for embetsverket ble det en ganske sånn umiddelbar problemstilling. Skulle man adlyde med de konsekvenser det kunne få? Med å legitimere det nye styret gjennom å altså, bidra til nazifisering av Norge, eller hva det skulle være? Eller skulle man nekte å da potensielt bli pågrepet av tyske soldater? Eller man visste ikke. Så det var, og dypest sett har nok Jan og en del andre som stod sentralt i å kaste i gang dette tiltaket vært bekymret for en type kaos, at dette her skulle utarte seg i en eller annen negativ retning som ville gi okkupanten eller i verste fall Quisling et sånt påskudd for å komme inn og rydde opp etter de lovlige myndighetene som hadde forlatt hovedstaden. Sånn at så her var det viktig å få bort Quisling og få ordnet former og roa befolkningen og så videre og så videre. Men som var en beslutning man kan diskutere, og som også, som det fremgår av utdraget, aktørene selv hadde problemer med. Ja, fordi jeg tenkte at det var bedre med Terboven, som da hadde blitt rikskommissar akkurat da, den 24. april. Det var bedre å samarbeide med han enn å eventuelt gjøre noe annet som kunne legge veien åpen for at Quisling tok makten og at nazistene måtte støtte han på en måte. Ja, tyskere, det å samarbeide med tyskerne var jo på en måte, de hadde jo beseiret norske styrker innenfor det territoriet og var etter folkeretten øverste, hadde kontroll, og der er folkeretten klar, da har de øverste myndighet, sånn at de ønsket nok å unngå at det ble brukt til å nazifisere Norge, få inn Quisling og den type ting, eller legge til rette for et kaos som kunne. Da var det bedre å få i stand et alternativ som hadde en slags kvasi legal forankring, som fikk bort Quisling og som fikk roa og beholde, altså, hva skal man si, ordnet former da, i Norge og ikke skape noen negativ ting som kunne legge, som skylda hvor skylda kunne legges på den lovlige regjeringen. Det tror jeg er... Men dette er selvfølgelig kompliserte ting og ting som en kan diskutere. Men så er vi opptatt av det her med folkeretten. Var det noe som kom fra dem selv, eller var det på en måte Terboven og tyskerne som sa til dem at det her kan dere gjøre fordi det er faktisk innenfor krigens regler og så videre? Det sier vel ikke dagboka noe sånn entydig om, men jeg inntrykk av at alle aktørene er klar på det, i hvert fall når du leser undersøkelseskommisjonen av 1945 og innstillingen, de som går langt i å på en måte, de sier jo at det var ikke noe klart rettslig grunnlag for administrasjonsrådet, men at det gitt omstendighetene var et fornuftig tiltak, så er folkeretten et helt sentralt moment der. At tyskerne hadde folkeretten på sin side når de en gang hadde beseiret de norske styrkene og tok kontroll over de områdene. Men da, så da var det jo, da drev man jo med en slags form for samarbeid da, men samtidig så var man jo med i det som het Kretsen og deltok etter hvert aktivt i motstandsarbeidet, i den liksom borgerlige delen av motstandsbevegelsen, så å si. Og det var da masse folk som hadde veldig ledende stillinger i det norske statsapparatet, i det norske samfunnet, og samtidig drev en slags sånn undergravende virksomhet innenfra, da, eller? Ja, undergravende, da er det jo lett å se for seg noe sånn Max Manus-aktig med bombesprengninger, bombeaksjoner og sånn, som nok dominerer litt det populære kulturelle bildet av motstand. Det var ikke det Gunnar Jahn drev med. Den rollen han fikk i Kretsen, og den rollen han ble tilskrevet i motstanden er vel en slags sånn moralsk og holdningskamp, men som er viktig. Dette var jo en periode hvor, med veldig mye usikkerhet, særlig altså de første månedene utover 1940, videre også for så vidt, men hvor mange ulike grupperinger og mange som hadde mye oppmagasinert agg mot de lovlige myndighetene, særlig regjeringen av Nygaardsvold og så videre, og manglende forberedelser og alt det her. Så det var mange strenger å spille, det var ikke noe sånn enhetlig norsk, det var mange strenger å spille på potensielt da, for den som hadde evne til det. Så det at noen sånne sentrale aktører inntok en klar holdning, en helt sånn urokkelig lojalitet overfor den lovlige regjeringen,
for så vidt også tro på alliert seier, det har nok vært viktig for den, at man etter hvert greide å samle en ganske brei front. Den var ikke bare borgerlig, men hadde også medlemmer fra arbeiderbevegelsen, Einar Gerhardsen blant annet. Og det kan jo også sies i sammenheng med administrasjonsrådet, at administrasjonsrådet også var hele tiden veldig påpasselig med å ikke gjøre noe grunnlovsbrudd, eller i hvert fall sånn som de selv oppfattet det, komme på kant med det som helt uomtvistelig var den lovlige regjeringens eksklusive domene, sånn som utenrikspolitikk for eksempel. Det vil ikke administrasjonsrådet ha noe med å gjøre. Og der er jo der er da de såkalt riksrådsforhandlingene som begynte mens administrasjonsrådet satt jo noe ganske annet, hvor, som var et tysk initiativ for å få en slags ny forfatning i Norge, da, som avsatte kongen og gikk ganske langt, og hvor administrasjonsrådet trakk seg helt ut av det, men hvor Stortingets representantskap da ble sittende og forhandle og gikk meget langt i å akseptere de tyske krav. Sånn at administrasjonsrådet, på et vis, at i hvert fall folk som Gunnar Jahn, så veldig tydelig for seg at den krigen er kommet til å ta slutt, og det kom til å bli alliert seier, og da det går kanskje an å se hele dagboken hans i det lyset også, da, at han ser fortsatt at det er det som kommer til å skje, og at det er det arbeidet hans måtte leder opp til, på et vis? Ja, det kan han jo si. Nå, der kommer jo litt sånn kildekritiske ting inn, hvor urokkelig var han, hvor sterkt trodde han egentlig på det, ikke sant? Vanskelig å vite. Men Jahn har nok tatt det, alt tyder på det, at han hadde en veldig en sterk lojalitetsholdning overfor det sittende lovlige regimet, og at det har spilt en rolle. Men hvis vi går videre da, gjennom krigen og til det som skjer etterpå, så er gjennom, blant annet gjennom det motstandsarbeidet, så føres jo på en måte den her litt mer borgerlige delen sammen med arbeiderbevegelsen og folk som Einar Gerhardsen. Og etter etter krigen så ble jo faktisk Gunnar Jahn finansminister i samlingsregjeringen til Einar Gerhardsen. Mm. Og han fortsatte å skrive dagbok da krigen var ferdig, og det her var jo på en måte en ganske ny virkelighet for han, som nok så borgerlig tidligere finansminister og så videre, og så være i det sosialdemokratiske etterkrigs-Norge. Da. Så hvis vi tar et utdrag til fra 15. oktober 1947, da skriver han at Gerhardsen har holdt foredrag, og det var meget pent, men jeg som ser tingene innenfra vet hva det betyr at Arbeiderpartiet nå har makten. Viljen hadde det før til å gjennomføre alt etter sin linje. Det er noe nytt i det, og det som jeg reagerer mot er at den demokratiske linje ikke holdes. Vi er på vei mot andre former for styre enn det jeg mener med demokrati. Mulig ser jeg ikke lenger klart i disse tingene, fordi jeg liksom har følingen av at vi som har en annen oppfatning, et annet syn, ikke regnes med i landet. Akkurat den samme følelsen som jeg hadde før krigen. Men la meg være litt på vakt overfor meg selv. Var det ikke det samme de følte det gamle regimet som ble kastet i 1880-årene? Hva er det han mener her med at man var på vei bort fra demokratiet i 1947? Ja, dette kan jo høres ekstremt ut, sånn sett i ettertid. Og det er jo også vanskelig å vite nøyaktig hva han har tenkt akkurat her, når han ikke utdyper det noe videre. Hvis han skal dømme ut ifra det han er opptatt av andre steder i dagboka, så tror jeg det er tre momenter som kan knyttes til, brukes til å belyse eller forklare det her. Og det ene er jo den kulturen Jahn observerer i Arbeiderpartiet, hvor beslutninger blir tatt ofte bak lukka døra i en liten krets, og det Jahn oppfattes som et uklart samrøre mellom konstitusjonelle organer og fagbevegelse og arbeiderblad og hva det skulle være. Og det er noe som er det er noe som var veldig uvant for Jahn, ikke sant, som kom fra den venstre, både uvant for Jahn som altså personlig tilbøyelighet, tror jeg, som en veldig sånn frittalende og ærlig type utad. Men også den partitradisjonen han kom fra, et venstre som hadde mye større aksept, eller kanskje til og med forventning om at de som satt der representerte folket hver på sin måte og skulle på en måte, meningene skulle brytes åpent og utad. Kanskje ikke så mye utad, men i hvert fall åpent. Det er nok det ene. Og det er nok noe som er lett å glemme i ettertid, hvor ny på en måte den type partikultur
var i det norske systemet fra partisystemet som hadde utviklet seg etter parlamentarismen og så videre. Det andre momentet som jo selvfølgelig det åpenbare at Arbeiderpartiet hadde rent flertall, og slik at det som ble besluttet bak lukkede døra i litt sånne mystiske prosesser så ble norsk politikk fort. Og det ble forventet av stortingsgruppen og sånne ting, lojalitet mot de beslutningene. Ikke sant? Det var ingen, selv om Jan observerte at det var meningsforskjell, det er særlig den økonomiske politikken han er opptatt av her, med blant annet Erik Brofoss som finansminister, og som var veldig frustrert i perioder utover på slutten av 40-tallet, men som likevel blir overkjørt, og så må holde maska utad. Det er noe som Jan oppfatter som på en måte ademokratisk, eller undergrave de demokratiske idealene. Det siste er jo, og kanskje det mest interessante, den økonomiske politikken som her var det veldig høy ambisjonsnivå, men også videreføring av et gjennomregulert økonomisk system på prinsipiell basis, fordi det skulle muliggjøre styring i veldig høy grad. Og der mente Jan, i likhet med mange andre på borgerlig side, like etter krigen, at høye reguleringsambisjoner og omfattende inngripen før eller siden ville legge begrensninger på arbeidsfrihet, næringsfrihet, den type ting, og kanskje i siste instans ytringsfrihet eller åndsfrihet, som de sa den gangen. Så det er nok de hovedbekymringene Jan har, andre steder i dagboka i hvert fall, og som nok kommer til overflate også her. Altså, han mente på en måte at sosialdemokratiet kunne gå ut over friheten, da, på et vis. Ja, Jan så det nok sånn. Det var kanskje lett for han å si fra hans posisjon relativt høyt opp i det norske samfunnet. Jan mener at han har en ja, du tenker på hans sosiale bakgrunn, ja. På en måte. Ja, det kan du nok, det kan du nok. Var det her noe han, fordi han hadde jo kontakt med Gerhardsen og snakket med henne om de tingene her. Jan og Gerhardsen fikk et veldig nært og godt forhold. Gerhardsen var også medlem av kretsen, og så det var nok der de møtte hverandre første gang, og så satt de i fangenskap og grini sammen på slutten av krigen. Og Jan refererer ofte til de samtalene med Gerhardsen, og Gerhardsen har nok hatt tillit til Jan og gitt Jan en forholdsvis noe som kan se ut som en unik tilgang til seg selv for en sånn type, enn med hans bakgrunn og hans partitilknytning, åpne partitilknytning. Tror du de lærte noe av hverandre, eller hvem tror du lærte mest av? Nei, det er et interessant spørsmål. Det er et interessant og stort spørsmål. Jan gir flere konkrete eksempler på ting han har lært, momenter som Gerhardsen har fremholdt, som Jan tydeligvis ikke har tenkt på før, og som blir viktige for Jan. Sånn som hva da? Nei, det tydeligste eksempelet, det er Jan kaller den sosiale samvittigheten som kommer inn i den økonomiske politikken, og som han observerer som et internasjonalt fenomen, men som Gerhardsen målbærer i det norske systemet, og som er den her, Jan beskriver vel et sted, som at vi kan ikke lenger tåle å se andre ha det vondt. Som i mellomkrigstiden hadde man ført en økonomisk politikk primært motivert ut fra ting som stabil, altså budsjettbalanse eller en stabil kronekurs, og hvor arbeidsledigheten ble litt sånn tilpasset etter det. Mens nå er det å ha store mengder folk utenfor arbeidslivet er ikke lenger noe man kan akseptere, og som vil slå ut i stemmetall og sånne ting etter hvert. Og som Jan også tilpasser seg i sitt syn på den økonomiske politikken, målet med den økonomiske politikken, men ikke virkemidlene. Men så i det utdraget her, så stopper han seg selv midt i, ja. Det skyldes kanskje diskusjonen med Gerhardsen, vet ikke hvordan han sier det er mulig, ser ikke jeg lenger klart, og sier at kanskje er det jeg som tar feil her, og det er han som tilhører et slags gammelt regime, som ikke forstår endringene. Hva er det han legger i det egentlig? Ja, dette er jo et godt og typisk eksempel på den type tvisyn som Jan har gjennom dagboka si, hvor han også er kritisk overfor seg selv, eller i hvert fall reflekterer over sin egen rolle på en interessant måte. Og det her har Jan, det vet vi fra andre oppføringer i dagboka, han har lest Jens Arup Seip sin ny utgivelse i 1945, Et regime foran undergangen, som handler om den siste, eller altså stangregjeringen før innføringen av parlamentarismen
på midten av 1880-tallet, og som en beskrivelse av, litt sånn tilårskomne statsmenn som sitter veldig dypt forankret i en, politisk tradisjon, og som ikke ser tidens strømninger og historiens lov presser seg frem, som noen kanskje ville sagt. Så Jan kjenner seg nok litt igjen i det, å stå på utsiden av en sånn stor masse bevegelse med mange som mener det samme, og sitte og være den kritiske røsten og risikere å havne på feil side av historien. Han rett og slett litt redd for å havne på feil side av historien. Ja, han ser i hvert fall at det det han fort kommer til å gjøre. Ja. Men så ble han jo først finansminister og så sentralbanksjef i en veldig aktiv sentralbank under det her sosialdemokratiske regimen, så han ble jo på mange måter en del av det også, samtidig så ble han aldri noen sosialist på noen som helst måte, og han sto jo på mange måter til høyre innad i venstre til og med. Men likevel så blir han liksom den her overgangsskikkelsen da, som får en slags kontinuitet mellom det som man kanskje kaller venstrestaten i mellomkrigstida og Arbeiderpartistaten i etterkrigstida. Det er jo en merkelig historie. Hvordan havner han der, tror du? Nei, det er interessant. Det er mange spørsmål på ulike nivå. Hvorfor han får den tilliten er jo interessant i seg selv, og der kommer jo det personlige forholdet til Gerhardsen litt inn og sånne ting, samtidig som han nok skal ikke undervurdere verdien av det å ha litt sånn inngående kjennskap til finans og pengepolitikk og sånne ting, som er et veldig spesialisert felt som gjorde at han havna der. Og så er det den der rare dobbeltrollen han får. Han er jo i venstre og bidrar jo til å sable ned en mye mer sånn Arbeiderparti-aktig linje inne i sitt eget parti, som er mer reguleringsvennlig. Og lenge før? I mellomkrigstida? Nei, ja, han er med. Altså, han står på høyresiden i venstre, også på 30-tallet, i spørsmålet om jordbrukspolitikk og sånne ting. I den perioden han er finansminister, står hardt på Mowinckels linje, som baner veien for Arbeiderpartiet og med Bondepartiets støtte i 35. Men også etter krigstida, altså det er vel et landsmøte, jeg tror det er 1946 allerede, hvor det er noen programformuleringer sånn som diskuteres, og hvor Jan sammen med formannen Worm Müller sabler ned, altså det som er Tagårds linje og hans meningsfeller. Så dette er en aktiv kamp i partiet gjennom denne perioden, og hvor Jan er på høyresiden klart, eller i hvert fall en mer sånn markedsbasert syn på økonomi og økonomisk politikk i prinsipp. Men så kommer han jo inn i regjering, eller ikke inn i regjering, men han, du sa han var en aktiv sentralbanksjef, men det kan man jo diskutere. Det er en periode hvor sentralbanken, hvor regjeringen tar mye grep om pengepolitikken, og hvor kanskje sentralbanken forventes å spille en mindre rolle enn den i hvert fall gjorde før krigen. Men hvor Jan likevel får en slags sånn privilegiert, han får jo den her talerstolen utad med autoritet som sentralbanksjefstillingen er, som han bruker delvis til å kritisere regjeringen, og han får en unik tilgang inn til regjeringen, finansministeren særlig, også statsministeren, som han bruker til å kritisere, i hvert fall sånn han beskriver i dagboka, at kritisere veldig åpent den politikken som føres, og som det mye kan tyde på at har også en viss effekt på enkelte detaljer i regjeringens politikk. Men han har jo ingen stor innflytelse, så han blir en sånn tragisk, en sånn mellom, og samtidig forsvarer han Arbeiderpartiets politikk, ikke prinsipper og ønske om å gjennomregulere samfunnet og sånne ting, men det at man bevarer reguleringen i et krigstid, altså mange på borgerlig side er skeptiske til av prinsipielle årsaker, det unnskylder han av pragmatiske årsaker. Nå, vi er i en helt annen internasjonal situasjon og sånne ting. Så han blir stående midt mellom, og blir nok på en måte litt sånn, i hvert fall i offentligheten blir han nok litt marginalisert på grunn av den mellom. Han tviler seg gjennom den, og som gjør han interessant, og som gjør det interessant å diskutere hva dette er, da. Hvordan skal man fortolke det, og hvor også det har vært litt diskusjon om det konkret i litteraturen. Er Jan en sånn fossil fra den gamle som tillates nærmest sånn, som et sånn gissel å spille en sånn litt marginal siderolle der av det nye regimet, eller blir han en sånn
gjøkungen der, mest et gjøkeegg som de tar med seg inn og som bidrar til å til å bevare en type liberale prinsipper inn i den nye inn i Arbeiderpartistaten. Det er jo et av slagstavspoeng at at Arbeiderpartistaten bygger videre på en del av de prinsipper og tenkningene er kanskje ikke så forskjellige fra den venstrestaten. Hvilken rolle spiller Jan i det? Jan er jo ikke den typiske representanten for de ideene som bringes inn fra det gamle og inn i det nye, men han er det likevel faktisk som person oppi det, og hva betyr det? Fascinerende person. Helt til slutt, som vi snakket om, så har den dagboka vært en veldig viktig kilde for mange historikere til ulike ting om hvordan embetsverket fungerte og så videre. Men hvordan bør man på en måte forholde seg til, vi har vært og sett på det her i spesialistesalen, og det er jo for eksempel skrevet på maskin, ikke av Gunnar Jahn selv, han har diktert det til en sekretær, og han begynner akkurat til det krigen bryter ut. Det er jo på en måte noe han har lagd for at sånne som deg skal finne det og bruke det til å skrive historien. Hvor kritisk må det være da? Ja, det kommer jo an på hva man skal bruke det til, hva man skal bruke det som kilde til. Det er helt riktig det. Når man sier dagbok, så tenker man jo fort noen som sitter ved et sånt stearinlys i sene nattetimer og betror seg til sin lille notisblokk. Men her har han jo dikterte ved jevne og ujevne mellomrom til en yngre kvinnelig sekretær. Riktig nok fortsatt på kveldstid, da. Men man kan jo tenke sitt om hva det kan ha å si for vektlegging og utelatelse og sånne ting. Og det er jo det store problemet her, som er mange andre personlige kilder, hva som ikke står. Det er jo en tilsynelatende, litt sånn åpen hjerte, og vi tas med inn i de innerste vurderinger og selvkritikk og tvil og sånn, som gir et sånt inntrykk av at ja, her får vi vite mer enn vi noensinne vil få andre steder, men som hvor ting åpenbart også her må utelates, ikke sant, og kan utelates bevisst. Så det er et, og der blir jo Jan diskutert konkret av andre. Espen Søby skriver om Statistisk sentralbyrås virksomhet under krigen, hva man leverte av tall og så videre under Jans lederskap til okkupasjonsmakten, om den jødiske befolkningen blant annet, som ikke er noe tema i Jans dagbok, og det har vært andre diskusjoner som nærmer seg samme ting, så der ligger det åpenbare problemer. Når det gjelder min egen bruk av dagboka, så har jeg ikke brukt den som kilde til så mye mer enn Jans syn på, det er litt det vi snakket om, endringer i økonomisk politikk og så videre, og særlig da Norges Banks rolle oppi det, hvor dagboka i hvert fall sammenholdt med uttalelser på offisielt nivå, årstaler og sånne ting, som sentralbanksjef, er vel det nærmeste, den beste kilden jeg kan få til nettopp det, da. Mens må naturligvis sammenholdes med andre ting. Og gir en interessant inngang, som jeg nevnte, også til den type konflikter som utspant seg, særlig mellom Jan personlig og ulike enkeltpersoner i Arbeiderpartiets første etterkrigsregjering, enkeltpersoner som sto veldig hardt på noen prinsipper og sånn, og som havna i klinsj med Jan, og hvor Jan beskriver det i klinsjen, men hvor det også finnes andre kilder som bekrefter det bildet, da. Der gir jo Jans fremstilling litt ekstra krydder og saftige kommentarer som skal ha falt, som man kan la stå for hans regning. Yes. Eivind Thomassen, tusen takk for at du kom hit. Og takk til dere for at dere så på. Jeg glemte å si det i stad, men jeg heter Ola Innseth, og jeg er programrådgiver her på Nasjonalbiblioteket. Jeg håper at vi snart kan invitere dere inn hit også, men i mellomtiden så fortsetter vi med digital formidling, så følg med.